Så Klasken Muldvarpspillet er nå ferdig, men vi, for de som vil, så kan vi legge til enda en skjerm. Nå legger jeg til en ny skjerm. Du kan ta fra skjermen som du har laget før, hvis du vil det, som du har passet på å kopiere til dine skjermer. Men vi lager en ny skjerm, trykk på Next, så ser du at den blir liggende sist, og det er ikke der den skal være. Så vi går hit, og så trykk på de små pilene her, så kan du minimere hver skjerm. Og du får alle skjermene sånn, og så drar det. Ja, det var litt sånn. Nå kom den endelig på plass. Så da kan vi legge noe valg og sånt her. Vi kan slenge inn et bilde eller noe sånt. Så først kan vi legge inn en label. Så dra oss litt opp på den labelen. Så. Klask. Ja, skal ha store bokstav. Klask. Bruk caps lock. En. Og den er på 18. Vi tar 22 på den. Så hvis du skal ha feit skrift, så ruller du litt ned, så går du i font feit, og så er du bold. Og så kan vi lage oss en ny label, sånn at vi får liksom klasken øverst, og så Muldvarp etterpå, så hvis vi duplicate den der, så får vi klasken klasken, men her kan vi skrive Muldvarp. Sånn. Klasken Muldvarp, og så kan vi kanskje ha et bilde av en Muldvarp. Vi har jo allerede et bilde av en Muldvarp, kanskje vi kan legge det inn. Skriv image der. Og så slenger jeg inn bildet. Det blir jo liggende øverst som vanlig, og da går du hit bort, og så flytter den nederst. Da kan vi prøve å velge mål, som er den som er inne der. Størrelsen er jo for så vidt grei, 150-150, og så kan vi da ta bort det her, trykk vekk capslocken. Så kan vi velge et nivå der, kanskje. Og nå har jeg ikke brukt alle de her sakene her. Kanskje kan være litt artig å prøve ut. Nei, jeg tror vi bare gjør det enkelt, og så tar vi og så putter en button under her. Og den får vi nederst ved å der, skal vi se, sånn. Og så, i stedet for button der, så kan vi si enkelt. Og så dupliserer vi den. Og så der skal vi skrive normalt. Eller kan man jo skrive nå for tiden, og så dupliserer den. Hva er det for vanskelig? Duplisere. Og så vi får med det siste nivået som er umulig. Sånn. Og da på en måte skal vi koble sammen de der knappene der med nivået i spillet. Og de har vel navn. Ja, da blir det button 2, 3, 4. Ja, ikke så nøye, vi vet hva de heter. Vanskeligere er jo høyere nivå. Og det er jo flere måter man kan endre nivå på i det spillet. Det ene er jo å sette antall muldvarper til et lite tall, og større og større og større. Altså de du må klaske for å vinne. Det andre er jo redusere hvor mange, altså ta ned antall muldvarper som har lovet på skjermen før du taper. Og det tredje er jo å endre hvor fort muldvarpene dukker opp. Så du har flere muligheter der. Så vi kan gå i blocks, og så kan vi gå på button 2 der.
og sånt, når den blir klikket, så må vi sette innstillinger som sånn at spillet blir enkelt. Så vi hadde jo fra screen 1 der, så hadde vi jo variabler som på en måte bestemte over spillet. Og det vi har her oppe jo mullvarper og klaske. Den står nu på 5. Og vi har mullvarper hvis du taper, den 7. Og så har vi det her tallet her, 700, som antall millisekunder mellom hver gang en ny mullvarp dukker opp. Så det de tre tingene vi kan endre på. Men i screen 3, så, som jeg håndet først her, så vet jo spillet ikke av de variablene der, for de blir opprettet her. Så vi kan lage oss noen nye variabler. Tre nye variabler, kanskje overkill. Men vi lager opp variabel 1. Klaskis. Som bare sier er 0 til å begynne med. Og med klaskis der så mener jeg hvor mange som skal klaskis, og så dupliserer vi den der, og så sier vi det der hvor mange du må klaske for å vinne, og så det klasketap. Klasketap, det jo da hvor mange som får lov å dukke opp på skjermen før du taper. Og så kan vi duplisere den på nytt, og så kan vi si mullvarptid. Mullvarptid. Og vi kan jo til å begynne med sette den til 700. Det jo altså antall millisekunder som skal gå med hver gang, og så det klasketap, den var jo opprinnelig der 7, sant, så mens klaskis, den var 5 der, 50, vi kan bare sette den til 5, sant, så de her tre variablene kan vi da endre på, og så liksom legge det inn i screenet etterpå. Men button 2 da, den skal jo sette lave nivået på de der tre variablene, så vi går på variabler, og så går vi på klaskis. Nei, sorry, det var feil. Vi tar altså variabler og set. App variabler poeng. Det er for smart musa for meg, men det ikke den vi skal ha. Vi skal ha klaskis, altså hvor mange du må klaske. Den kan vi jo sette til, la oss si 10. Det relativt enkelt. Dupliserer den der, og så klasketap. Du kan sette den også til 10. Sant? Det kan være 10 på skjermen før du taper. Så dupliserer den, og så setter vi klasketid, eller mullvarptid, til et litt høyere tall, altså la oss si 1000. Så da går det et sekund mellom hver mullvarp som dukker opp. Så det der er jo egentlig veldig, veldig enkelt. Så dupliserer vi hele button 2, og så kaller vi den for button 3 i stedet, sånn at den kontrollerer hva som skjer når button 3 blir klikket. Og klaskis er jo hvor mange vi skal ha, så vi setter, det her er jo normalt nivå, så jeg vet ikke. Ja, for meg så er det kanskje 25 nok, men du kan jo bestemme selv. Klasketap, du må jo gå ned, la oss si til 8. Og den her ned til 700, som jeg selv da synes jeg passer mye. Men dere som unge, sant, så er det jo, dere har jo raskere reaksjon enn jeg har. Og så er det da button 4 klikk, som er vanskelig. Sett den der til 50, og den andre til, ja, klasketapen, sett den til, ja, kan jeg ha 7, og så mullvarptida til 600. Så kommer vi til nivå 4, umulig, klaskis til 100, klasketap til 5, sånn, du har ikke mye å gå på der, og klasketid til 500. Hvis du setter noe lavere enn det der, så er det nesten umulig å reagere, for
det har med minimal reaktionstid att göra, alltså vad som kallar faktiskt är möjligt, hur lång tid det faktiskt är möjligt. Ja, du ser det kan med. Så här har vi då, när vi trycker på de olika här, sant, så vill vi få ett nivå. Och när du då sånt trycker på de knapparna, så ska du då först få stilt din variabelstörelse, och så ska du beväga dig vidare till skrinen, och då startar skrinen med de här inställningarna. Så i varje av de här så tränger vi en navigate to skrinen. Jag vet inte vad som skedde där, men duplikett, och så flyttar den in där. Så heter den då klassisk klasketap och mulvertid här. Så vi, när vi går till screen 2 där, screen 1 här, så må då mulvertid och klaske, det må sättas, inte till 5, men till klassisk. Så jag må gå och hämta den här variabeln klaskis härifrån och putta den in där. Vi fjärnar det framtalet. Kansala. Nej, den kan inte initialiseras sånt sedan. Så vi bara fjärnar den. Och så går vi på okej, vi satt den till 5 igen, och så gör vi det heller här nere i när den canvasen blir loadad. Så då satt vi mullbart på klaske, och den här klasketimern är ju där, så den kan vi ta med en gång. Gå på variabler, och så tar vi mullbart 10 och satt den in där. Mullbart teller, och det är där de ska ju är sån, alltså, men vi måste ha setter för mullvarpelklaske och för mullvarpel hvis du taper. Ja, och de ska vara de där variablerna som vi lagde sted. Klaskis ska in där. Och oj, tog i fel. Den ska in där. Och den mullvarpen hvis du taper, den var väl klasketap. Klasketap, okej. Okay. Så när den här skärmen lastas då, så vill de inställningar som bestämt av den här screen 3 bli de som gäller i spelet. Och oavsett om du vinner eller tap, så vill du bli fört tillbaka till den här skärmen med de samma inställningar. Det kan ju vara förnuftigt då i screen 2 och i vinnerscreen där. Och kanske lägga till en ny knapp så att du kan komma där tillbaka till startscreen som vi har här. Så går det design här. Jag må vänta lite på att det här ska virka, ser jag. Så kan vi ta en light test där. Bildet blev inte så väldigt bra, men här kan vi ta enkelt, ska vi se. Och där var det väl att du skulle klaska 10 mullvarp för att vinna. Du har lovat 10 på skärmen, så där har du det. Rör på spel igen, så vill de samma reglerna gälla. Vi ser, vad väntar till gått 10 för att se om. Du ser att det inte är 7 längre, men där har du tapp. Så inställningen blir satt efter den första skärmen. Så då kan vi gå till screen 2 som har de här knapparna för spel igen. Gå på den knappen. Och så duplicera den. Duplicate.
Der skal det ikke stå spill igjen, det skal stå nytt spill. Eller nytt nivå. Den heter da button 6. Og da går vi til Blockstar. Og så går vi på, sånn at når du trykker på button 6, så skal vi gå til screen 3 i det her tilfellet. Det er fornuftig å endre de der fargene. ikke fargene, men navnene, sånn at du, det er mer naturlige navn på det. Vi gjør det samme i den her vinnerskjermen. Legg til en ny knapp og duplisere den du har der. Og den skal vi kalle for nytt spill. Den heter da button 7. Så hvis det går i blocks der, og tar button 7 klikt, så skal den da gå til screen 3 i dette tilfellet, altså den første skjermen. Og det var det. Det er klart, du kan jo alltid finne på enda mer enn det her, men det er nå en ok. Jeg tror jeg. Du kan jo legge til stemmer og musikk og alt mulig, lydeffekter. Det, sånn, i stedet for at du bare klikker med fingeren der og ikke ser noen ting, så kan du legge til en hammer som banker og slår og alt mulig sånt, så. Men i prinsippet nå da, så har vi da laget oss et ganske fint lite mullvarp klaskespill. Og jeg er jo ikke så rask, sant? Så for meg så vil nivå 2 kanskje være det maksimale jeg kan klare, men dere bør jo kunne klare i hvert fall nivå 3 her, med 50 og 7. Og har du lyst, så kan du jo prøve der nivå 4. Ok, det var det.